Første inntrykk av årets statsbudsjett er at det blir bevilget en del viktige penger til enkelttiltak, men at det er en svekkelse av budsjettet for sjøtransporten som helhet. Det blir penger til effektive og miljøvennlige havner også i år, ca. 50 millioner, og det blir også penger til godsoverføring, her også 50 millioner. Men satsingen på disse tiltakene er faktisk bare halvparten av det som ligger i Nasjonal transportplan for 2018-2029. På nytt ser vi at det er bevilgninger til vei som øker, og bevilgninger til kystformål som blir redusert. Mens vei legger opp til en oppfyllingsgrad på 96%, så vil kysten få en oppfyllingsgrad på 69%. I et rekordstort budsjett, der vi bruker omtrent 150 oljemilliarder mer enn for bare 10 år siden, burde det være rom for en større satsing på sjøtransporten. Ikke minst setter lyset at sjøveien er miljøveien, og at regjeringen vil satse på nye næringer i havrommet.